God dag, god dag. Lars Lorenzius Poulsen, jobber og driver og eier medeier på Troll restaurant i Trondheim. En av mine passioner i livet har vært grilling. Hvis jeg ikke har blitt kokk, så har jeg enten blitt pyroman eller brandmann. Jeg har jobbet profesjonelt med grilling i 5 arbeidsår. Så gode 10.000 timer på grill har jeg nok bak meg. Og i dag skal vi grille fisk. Første rett vi skal starte med i dag, helgrillet makrell. Makrellen er en fantastisk råvare som kommer helt i begynnelsen av sesongen, tidlig mai. Og i dag så tenkte jeg at vi skulle fylle buken på makrellen med sitron og urter. Det vi starter med, ferdig oppgjort makrell. For å fylle buken så må vi også ha noe å sy igjen buken med. Da tenker jeg bruke en rosmarinkvist. Ta den groveste, lengste kvisten vi finner på rosmarinen. Og så skal vi ta og plukke av bladene inni buken på makrellen. Putte resten av rosmarinen inni, sammen med litt timian, ramsløk. Her er bare å stappe inni, få inn masse gode smaker. Og så skal vi ha litt sitron inni også. For å få et visuelt artig uttrykk på makrellen, så er det greit å stappe en sitron i kjeften på den. Putte noen sitronbutter inni, og så skal vi sy den igjen. Når man skal sy igjen, så er det en fordel å spisse den litt her. Spikke den som en pølsepinne, få den spis. Og mer komplisert enn så er det ikke. Da har vi sydd den igjen i buken. Før vi hiver den her på grillen, så gir vi den et par snitt i den tjukkeste biten, så at den blir ferdig på lik tid. Og så skal vi på grill. Før vi hiver den på grillen, så skal vi ha en grillet potetsalat til. Potetene her er ferdig kokte. De kan ligge på grillen, og de skal glemmes litt, derfor de skal bli sorte. Fisk på grill. Nå har jeg tatt og fyret opp halve grillen, så vi har en veldig varm zone og en helt kald zone. Så det er masse varme, og når man tror man skal snu fisken, for at det begynner å bli for mye flamme eller et eller annet, vente litt til. Tålmodighet. Vi har ikke travelt når vi holder på med fisk på grill. Begynner vi å rote med det før det har satt seg og laget en hinne på seg selv der, så vil den sitte igjen i grilllista. Ja, det vil du unngå. Ikke vær redd for at det får litt farge. Ikke vær redd for at det smaker grill. Siden man da fyller bare opp halve grillen, så har man også mulighet til å smugkike og se hvordan det ser ut på undersiden. Hvis man har fylt hele grillen, så får man ikke til det. Og nå vil man tro at man skal begynne å snu den. Da skal man vente litt til. Så, og det er sånn det skal se ut. Ikke hver dag jeg blir sulten når jeg står på en grill, men når jeg ser en ny grill av makrell på en grill, så blir jeg sulten. Har den fått seg nok direkte varme, så skal den få lov til å kose seg ferdig på siden der. Makrell på størrelsen der, den her var vel en røffelig en 800 gram. Og den bruker på en veldig varm grill, cirka et minutt på hver side på den varme siden. Så ligger den 4-5 minutter på den lunkende siden. Og 4-5 minutter, det er mer enn god nok tid til å gjøre klar resten av tilbehøret. Så da skal vi lage en grillet potetsalat. Dette er en liten grill til vi kan jobbe på. I potetsalaten så tar vi det vi har. I dag så har jeg lyst på litt vårløk. På syresiden så har vi lyst på litt tomat. Det er rustikt. Ingen regler på hvordan ting kuttes. Den lille her kalles parkslyret kne. Den kan erstattes med rabarbra. Rabarbra har samme syren som denne her. Kutt den opp i små tynne skiver. Blande den i. Skvaldekål. Hvis du ikke har skvaldekål rundt garasjen, eller ikke har hage, eller en veldig dyktig luker, så går det an å erstatte skvaldekål med for eksempel en babyleaf-salat på butikken. Småblad av en eller annen sort salat. Alt som er spiselig. Og så litt persille. Jeg har gått i en potetsalat. På toppen så kjører vi litt reddik. Potetene, når de begynner å pipe litt og lage litt lyd, så er de ferdig. Men de her skal bli litt sorte. Potetene, ferdig svarte. Kutt dem litt grovt. Blande de samme urtene, vårløken. Liten dash med olje. Liten dash med eddik. Godt med salt. Jobb det inn, bruk fingrene. Sørg for at poteten blir godt dekt. Man kan bruke et kjernetemperaturmåler til å finne rett temperatur på fisken. Men det finnes en mye lettere måte å gjøre det på også. Bruk en pinsett. Stikk den inn der hvor fisken er tykkest. Inn med benet.
La den bo der i 5 sekunder. Dra den ut og kjenn om den varm. Og nå den over 37 grader, og da den ferdig. Og når den ferdig, så den litt skjør. Hodet jo egentlig mest for skjold, så det kan vi kutte av. Halen likeså. Litt frisk ramsløk eller urter på toppen. Litt ekstra olje på toppen. Kaldpressa rapsolje. Pynte med litt blomster. Sommerretten 2021. Grilla makrell. Fylt med urter og sitron. Toppet med litt ramsløk og marina nøkkelblom. Velbekomme.